Skal vi sette i gang? Velbekomme! Plutselig traff han en kjempeskjei, der han gikk så trist på sin vei. Hun gikk imot han og spurte så, vil du være sammen med meg? Ja, tårene bare rant og rant, nå var han virkelig glad. En bølge strømte gjennom kroppen hans, denne dama hun var så bra. Everywhere.
hele Østfold. Jeg har faktisk ikke vært borti noe lignende flotte initiativ. Og så er det det at dere også, med denne flotte aktiviteten dere har, har et spesielt fokus. Det er noe dere ser frem imot og jobber for, og denne gangen så har dere altså... Uavhengig av alder, uavhengig av kjønn, uavhengig av hudfarve, uavhengig av tro, uavhengig av helse, uavhengig av hvor mye penger vi tjener, sosial status, alle mennesker er like mye verdt. Og dere setter dette på dagsordenen, og dere bidrar til å skape et samfunn med plass for alle. Det er det viktigste dere kan gjøre på ungdomsskolen i Spydberg og alle andre steder. Gratulerende dagen, og stå på! Dere er viktige! Thank you.
Arrangement med så fin tanke bak også. Jeg må bare si at ungdomsskolelærere er en totalt undervurdert yrkesgruppe. Og det samme gjelder med ungdomsskoleelevene. Her skal vi ta en sang som... Eller vi, jeg skal ta en sang. Dere holder unna. En sang som handler litt om å gå lysløypa i Oslo i løpet av noen år. Noen kommer seg hjem over Grønland, andre blir der. En sang som heter Fots over Grønland. Bare si en ting, jeg nevner ordet opium på klubb 7. Så tenker jeg selvfølgelig på opium. Parfyme som jentene brukte den gangen. Sikkert mange av dem eldre enn voksne. Som husker det der med når opium er veldig populært. Og så er det når opium blir litt sånn god og svett. Men litt sent på klubb 7 så var det veldig fin odør. Jeg har gått langt
så Grønland i London klær. Og vi dro av sted og krus, kaffe. Og ved solig plass der fant vi vårt palass. Tullinger som oss, har vel lite å
Tror jeg har blitt bedt om å introdusere den. Han er også en meget god haldenser, selv om han har flyttet til Ski. For haldenseren i folk forlåper jeg aldri borte. Så har jeg takk for meg å introdusere Yngve Ågensen. Litt annet arrangement enn jeg var klar med. Mye større, mye mer spennende. Det eneste jeg var helt klar over, var at dere grunnleggende hadde et tema i bånd, som dere var opptatt av. Og som jeg var så glad for, at dere syntes det var moro å bli invitert. Det takker jeg for. Men samtidig, så er det på en måte ikke noe problem å være til stede. Når det skapes så mye entusiasme, blant de yngste og de litt eldre, enn det som vi ser her i kveld. Vi ser andre, oversetter jeg på min måte, til rettferdighet, respekt og tomtank. Det er liksom noe av samme sak. Når jeg trodde jeg kom til et annet arrangement, så hadde jeg laget svært manuskript og skulle stå og lese opp det en times tid. Etter hvert så skjønte også jeg at det var jævla upassende. I stedet skal jeg gi noen få ord, en underbygge, en hyllest til at dere er opptatt av dette temaet. Yeah.
hjelpe oss og støtte oss med det her. Og da vil jeg først rette en kjempestor takk til Spydberg Sparebank. Tusen takk. Lions Club Spydberg. Takk skal dere ha. Og disse har også bidratt. Spydberg Sanitetsforening. Spydberg Bygdekvinnelag. Ungdommens kommunestyre. Og elevrådet ved Spydberg ungdomsskole. Men vanvittig bra. Er det noe du synes har vært bra i dag? Nei, ikke noe. Jeg synes alt var bra. Helt enig. Ja. Men du, samtidig som jeg, du hadde ikke hatt lyst til å bli med meg hjem du nå. For nå nærmer du seg slutten og alt, så. Tror du mora di var så streng på ting, jeg? Ja, men det går sikkert bra, så er vel den pizzaen snart ferdig. Elever, lærere ved denne skolen,
fylkesmann og alle andre gjester. Jeg må bare innrømme det med en eneste gang. Dette er imponerende. Jeg er rørt. Det er første gangen at en skole engasjerer seg på denne måten for stiftelsen Rettferd for taperne. Det er ikke overraskende når jeg har hørt at denne skolen for ett år siden hadde tilsvarende arrangement, og penga gikk til krisesentrene i Østfold. I en situasjon, folkens, der de fleste tenker mer og mer på å berge seg selv og sine. Der vi alle blir mer og mer egoister. There comes a time when we need a certain call, when the world must come together as one. There are people dying, and it's time to lend a hand to life, the greatest gift of all. Don't